Velkommen. I programmering så er vi helt avhengig av å kunne sammenligne og sjekke verdier. Noen ganger så ønsker vi å se om noe er likt hverandre, eller om det er større enn, eller mindre, eller ulikt hverandre. For å få til det så må vi bruke en if-test. Vi skal i denne filmen se et eksempel på en if-test. Vi tar utgangspunkt i et eksempel der hvor vi skal sjekke alderen på en person. Og denne personen skal ta førerkort, og for å ta førerkort så må man være fylt 18. Vi tenker oss at vi leser inn alderen til en person inn i en variabel som vi kaller for alder. Det vi skal se nå er om denne personen er fylt 18 eller ikke. For å få til det, så skriver vi en if-test, og så må vi skrive testen inne i parentesen som følger etterpå. Det vi ønsker å sjekke er om alder er større eller lik 18. Så dette her er kommandoen for å foreta en test. Og så har vi selve testen. Er alder større eller lik 18? Og hvis den er det, så kjøres koden som står mellom disse to parentesene. Da kan vi skrive en hyggelig beskjed om at du er gammel nok til å ta sertifikat, slik. Den linja her kjøres kun hvis alder er større eller lik 18. Hvis alder ikke er større eller lik 18, så hopper man over dette her, og programmet fortsetter å kjøre nedover. La oss legge inn en verdi i alder og sjekke. Alder er lik 17. Ok, det betyr at alder er mindre eller lik 18, så denne testen her kommer ikke til å gå igjennom. Hvis vi nå kjører programmet, så ser vi at ingenting ble skrevet ut. Hvis vi nå endrer alder til 18, og så kjører vi programmet, så ser vi at teksten «Du er gammel nok til å ta sertifikat» ble skrevet ut. Vi kan også endre alder til et mye høyere tall, fordi alle verdier som er større eller lik 18, vil gjøre at denne testen her treffer igjennom. Vi ser teksten skrives ut. Vi kan også skrive et tilfelle med hvis man ikke er større eller lik 18. Da kan vi bruke kommandoen else, og det som skjer da er at den koden som står her kjøres hvis testen ikke går gjennom. Så her kan vi skrive trace, beklager, du må nok vente. Så det programmet her fungerer slik at hvis alder er større eller lik 18, så kjøres denne koden. Hvis ikke, så kjøres denne koden her. La oss teste igjen med alderen 17, og så kjører vi programmet. Da kommer beklager, du må nok vente. Hvis vi endrer alderen til 19, så kommer teksten
Du er gammel nok til å ta sertifikat. Da har vi sett på en test, if, og vi har sett hvordan vi kan bruke kommandoen else, som fungerer som da hvis ikke.